Crawford-toppen igjen. Det lederen av Raw Air som sitter der oppe. Det blir spennende mot Robert Johanssons poengsum dette. Her kommer han fra Østerrike, Tromosia, Stefan Kraft! Men klarer vel ikke å dra så ytterligere fra Robert Johansson her i dette hoppet, men nå blir det kanskje. Ja, det bra hopp det der av Stefan Kraft. 35 meter, går 35 meter, så det lengst i andre omgang så langt da. Vi må si at det der